Vi sitter nå i labben her ute på Lysaker, Alan og Jan Børge, og her Bayer, det store internasjonale Bayers, sitt hovedkvarter for thoriumforskning innenfor kreftlegemidler. Men før vi kommer inn på det, kan dere introdusere dere litt selv? Hvis vi starter med deg, Jan Børge Jacobsen. Du administrerende direktør i Bayer, og hva litt av din bakgrunn? Ja, min bakgrunn egentlig 30 år i farmasøytisk bransje. Jeg har jobbet med produksjon og forskning og utvikling i 20 av de 30 årene. Og når jeg startet i Algeta i 2010, for 10 år siden, så var det som prosjektleder for å være med å bygge opp den første fabrikken for Algeta med Sofigo. Og videre så har jeg fortsatt inn i Bayer etter oppkjøpet i 2014 og leder produksjonen for Sofigo, samtidig som jeg også administrerende direktør i Bayer Norge. Ja, så du har vært med på hele reisen fra Algeta var et gryende biotekselskap til det ble kjøpt opp, og så fortsatt inn i Bayer? Ja, jeg ble med siden vi startet fase 3-studiene med Alzheimer-studiet i 2009, og ble med på den siste fasen av den eventyrlige utviklingen av Sofigo Algeta, og også inn i Bayer-selskapet. Ja, spennende. Alan Cuthbertson, du leder thoriumforskningen i det verdensspennende Bayer-selskapet. Kan du fortelle litt om din bakgrunn? Yeah, well, my background originally, I have a PhD in organic chemistry, but really similar to Jan Børge, I've been working in the industry, radiopharmaceuticals, for over 25 years. I joined Algeta in 2012, really to take on board the new Thorium platform and move it forward as a development platform, move it forward into clinical trials and beyond. And that's really what we've been doing, firstly as Algeta, now after the acquisition in 2014 as part of Bayer. And, we're in a very fortunate situation that Bayer regard this platform as a fundamental pillar of the oncology strategy moving forward. La oss starte å snakke om Sofigo, altså det første legemidlet som kommet fra denne labben her som vi nå sitter i. Det et prostatakreftlegemiddel. Men hva var den opprinnelige ideen? Hva var som gjorde at man klarte å på en måte tenke seg å utvikle dette legemiddelet? Ja, skal du dra den historien, Alan, eller skal jeg ta den? Da startet jeg egentlig med Algeta-historien, og inventorene for Algeta Roy Larsen, en radiokjemiker fra Blindern, og Bruland fra Radiumhospitalet. De hadde en ideen om å lage et legemiddel basert på en kalsiummimikk, altså opptak i skjelett på grunn av forhøyet metabolisme av skjelettkreft. Så har du et forhøyet opptak av kalsium. Radium-223 en kalsiummimikk og gir en targeting. Og de utviklet det her legemiddelet, og gjennom det å være banebrytende innenfor radioalfaterapi, som det var knyttet en stor skepsis til å bruke alfa-emittere, også innenfor radiofarmasøytisk industri. Det var et kappløp rundt å skaffe penger til å fonde forskningen, som var et langt lerret å bleke. Algeta gikk på børs, og inngikk også en partnerskap med Bayer i 2009, og faktisk 10-årsjubileum rundt den lisensavtalen Algeta gjorde med Bayer i 2009. Og jeg har jobbet med Bayer-folk siden der, først i en partnerskap, og hvor at vi sammen utviklet Sofigo, ferdigstilte fase 3, og sammen lanserte det på det internasjonale markedet i 2013. Så det har vært en veldig spennende historie, en veldig nybrottsarbeid, og også veldig dyktig håndtert av Algetas ledelse rundt det å forme denne avtalen, lisensavtalen. Og vi sikret kompetansen her i Norge, sikret produksjon og videre utvikling av våre
legemidler. Ja, for det jo det som litt unikt med Algeta og Bayer. Altså Bayer valgte å beholde kjernevirksomheten i Norge I stedet for å flytte den til Tyskland eller et annet land. Hva var det som gjorde at det ble beslutningen? Well, I mean, I think it's very clear that this is a very specialized area, particularly in the development and commercialization of alpha pharmaceuticals. So Xofigo is the only alpha product that's approved by the FDA. And I think that's one of the things that Algeta and now Bayer have is this competence in something which is quite unique. And I think that's a lesson for all companies. If you build that competence and really make it clear that you are a center of excellence, then it's more likely that the technology and the competence base will stay in the country. Så her nå sitter vi jo I en forskningslaboratorie. Vi sitter her med hvite frakker, og vi har vært gjennom en scanning for å teste oss om vi har noe radioaktivitet med oss inn. Vi slapp jo gjennom. Men her det et rent miljø som krever høy kompetanse og dyktige mennesker som jobber. Hvordan det å finne denne kompetansen I Norge? Det vanskelig, eller må man gå ut og søke til utlandet? Yeah, well, we do both, to be honest. It's maybe a little known fact, but the Oslo area is actually an industry hub for radiopharmaceuticals. It has a great history. IFE has a history. GE Healthcare have been here for many, many years, laterally developing radiopharmaceuticals for positron emission tomography, and there are several other companies in the local area that are developing radiotherapies. So it has never been a problem to employ very capable people. But on the odd occasion, we still look internationally. If somebody interesting is interested in moving to Norway, then yes, we would certainly consider that. For dere, ja. Men det jo også interessant å se etter oppkjøpet av Algeta. Så Bayer Norge 160 personer, hvorav halvparten jobber med science og teknologi. Og ifra Algeta-tida så har vi faktisk klart å dra med oss flestparten som vi hadde Algeta, så vi hadde en bra plattform av folk, kompetente folk innenfor dette feltet, som vi har vært lyktes med å fortsette å beholde her I Bayer. Så det en veldig viktig plattform for oss å stå på. Og her I Norge så produseres jo også legemidler. Det stemmer. Og det skjer jo oppe på Kjeller, som jo kjent for å ha et sterkt faglig miljø. Og hvorfor valgte man Kjeller og ikke et annet land, Tyskland for eksempel, eller Storbritannia? Det med radiofarmasi og spesielt innenfor alfa-emittere veldig spesielt. Det ikke mange steder som driver på med det. Så når Algeta skulle bygge sin første legemiddelfabrikk, så søkte vi faktisk internasjonalt. Jeg var inne på det litt tidligere. Det var en veldig stor skepsis imot å bruke alfa-emittere. De veldig kraftige på veldig kort avstand. Da snakker vi om cellediameteravstander. Men det går også an å beskytte seg mot det. Men våre partnere, potensielle partnere, var skeptiske, og vi var I Kanada, vi var I Tyskland, vi var I Norge. Til slutt så valgte vi IFE, for vi inngikk I en partnerskap, hvor at det var en del risikotagning, en del ukjent, upleid mark, og som til slutt endte opp med IFE til å få den første kontraktene. Men dere har jo ikke stoppet her. Dere snakker jo om en Thorium-plattform. Altså Thorium et grunnstoff, så langt jeg vet. Et radioaktivt grunnstoff som finnes I massevis I Norge. Og nå utvikler dere forskningsmessig nye legemidler basert på den teknologien som dere allerede har ervervet. Kan du fortelle litt om hvordan dere gjør det? Well, I mean, first of all, I think
we have to make it very clear that the thorium that we're working with is not the thorium 232 that you find in the hills and the mountains of Telemark, for example. That we're working with thorium 227, which is indeed an alpha-emitting radio metal. Thorium 227 comes from the same process that we use to produce Xofigo or radium 223. So the starting point is actinium 227. And we can purify either radium or thorium. The advantage that thorium has over radium is really quite simple. We can do a lot of chemistry with thorium, and we can produce and design organic molecules which have a very high affinity for thorium. These molecules grab a hold and hang on to the thorium, rather like a catcher's glove in baseball. And once the thorium is bound, it's very difficult to get it out. Now that gives us a huge advantage. We can take those molecules with the thorium bound, we can make complexes of these with a whole variety of molecules, including things like antibodies, which we use to target the thorium to various different cancer types. And that really opens things up for us to go for several different indications within cancer, beyond radium 223, which is rather restricted to, again, as Jan Børge said, the bone metastases, the uptake of the radium itself into the bone. And thorium gives us that opportunity to really expand the platform, the alpha platform, beyond bone metastases into a diverse range of tumor types. Så nå går dere inn I blant annet brystkreft, som jo en av de absolutt største kreftdiagnosene I verden, og dere går også videre inn for prostata. Kan du forklare litt om hvordan det dette radioaktive stoffet virker I kroppen? Altså, de fleste av oss tenker med radioaktivitet at oi, det noe skummelt, men hvordan, og at radioaktivitet skaper kreft, men hvordan kan radioaktivitet kurere kreft? Yeah, so it's a very good question. And to take the breast cancer as an example, there's a drug out there, it's used very widely, it's called Herceptin. It's an antibody-based drug. And patients who are HER2 positive get the option to get a treatment with Herceptin. There's also a second drug based on Herceptin called Kadcyla, which is an antibody-drug conjugate. Now, very often patients develop resistance. They develop resistance to many different types of cancer therapies, not just antibody therapies, but also chemotherapies. And you know, what we are trying to do within breast cancer is use that well-validated antibody drug, Herceptin, and really pimp it up in the sense that if you can then get the antibody to deliver thorium, the alpha emitter, to the same breast cancer cells, then you have the option to treat patients who perhaps have developed resistance against Herceptin and Kadcyla. And we have shown that in preclinical studies that we still get very good responses in cancer types that have become resistant to the standard treatments. Så da virker dette preparatet som en slags direkte målsøkende missil, hvis man skal bruke det ordet, som målrettet treffer kreften og utsletter det? Correct. Yeah. Det prinsippet. Så det egentlig en målrettet rakett, som du vil, og som vi lader opp med thorium. Injiseres I kroppen og finner kreften og akkumuleres og leverer den radioaktive strålen der kreften Det en alfa-emitter som skyter ut alfa-partiklene og leverer dosen der kreften Det konseptet. Så gjenstår det å gjøre de kliniske studiene og verifisere at det faktisk også gir det resultatet vi håper på. Ja, og nå starter dere med kliniske studier, fase 1-studier, altså en relativt liten pasientgruppe som nå skal teste ut dette virkestoffet, eller legemiddelet.
Correct. And at the moment, we have four products that are heading. Some are already in phase 3. We have non-Hodgkin's lymphoma activity targeting a protein called CD22. We have the PSMA antibody, obviously in prostate cancer, which PSMA is another tumor antigen which is found very often in very, very high amounts in the prostate cancer cell surface. And we have HER2, which will soon be in clinical phase 1. We have also a mesothelin antibody, which is targeting mesothelioma, also in phase 1. So we're treating patients already in 3 different areas, and the 4th one will move into phase 1 early in 2020. Så nå sitter vi på lab. Her det 1000 kvadratmeter, og dere utvider. Det jo et indikasjon på at her satses det mye på å lykkes med dette. Så for mange andre farmasøytiske selskaper så onkologi et veldig attraktivt felt, både med hensyn på unmet medical needs og en portefølje hvor at det ønsker å satses. Så for Bayer så satser man sterkt på onkologi. Og med vår plattform, som en plattformteknologi, så ønsker Bayer at det skal være en av deres hjørnestener i onkologiforretningen. Ja, og hvor mye har Bayer investert nå de siste årene på dette forskningssenteret og det dere gjør her i Norge? Ja, så ved oppkjøpet av Algeta i 2014 så var det en Bayer-organisasjon fra før. Det var en salgs- og markedsføringsavdeling. Vi slo oss sammen og bygde først laboratoriet her på Lysaker. Og vi har utvidet nå videre med ytterligere 50 millioner kroner i det nye laboratoriet. Så sammen så har vi satset på denne plattformen siden 2014 på 1,4 milliarder kroner. Og Bayer jo kanskje et annerledes legemiddelselskap i Norge. De aller fleste legemiddelselskapene jo datterselskaper av store utenlandske, tyske, engelske, amerikanske, franske. Ja. Mens her har dere jo hele verdikjeden fra forskning til produksjon. Ja, det stemmer. Vi har fra en viktig forskningsavdeling med Almans team, og med forskning og utvikling. Vi har lansering, vi har markeds- og access, og vi har salg- og markedsføringsdivisjon, og selvfølgelig også produksjonsansvaret for det globale produksjonsnettverket for Sofigo, og den kliniske produksjonen og distribusjonen av Thorium-plattformen. Den sitter her i Norge. Ja. Forskning og utvikling innenfor kreft, det jo nærmest som et lotteri. Altså, man kan lykkes, men det en lang prosess for å komme frem til et vellykket legemiddel som har suksess på verdensbasis, og det skal investeres enorme beløp. Hvor mye kommer det til å koste å utvikle de nye Thorium-legemidlene som dere nå begynner så vidt å teste i kliniske forsøk? Hva blir prislappen når dere klare for verdensmarkedet? Ja, hva skal vi gjette på? Well, I think it is a guess, and I'm really not sure I want to have a go at guessing that. But it is a lot of money. I mean, and as you hear from the numbers, 1.4 billion kroner being invested. Just it gets even more expensive when you start to get into clinical trials. So it doesn't come cheap. But and I think the real advantage that we have here, having moved into Bayer from Algeta, is the fact that money is available to drive things forward. And that's a huge advantage we have being part of a large pharmaceutical company. Ja. Og det jo åpenbart en stor investeringsvilje i Bayer sentralt for å satse på denne forskningen og det som Norge nå representerer. Absolutt. Og det klart at med den plattformen her som nytt, så var det også veldig komplementært til det som Bayer satt med innenfor forskning og utvikling, og også innenfor produksjon. Så man har ønsket å beholde dette, fordi at man ser potensialet. Det representerer noe nytt. Det ikke en ren immunoterapi, men det en mekanisme som mer sånn en fysisk kill med denne alfapartikkelen.
Og det ønsker Bayer å satse videre. Der har de en cutting edge, sammenlignet med andre firmaer. Og kompetansen sitter her i Norge. Det muligheter å se for seg at man klarer å finne opp en ny Algeta i Norge? Det en ny suksessoppskrift av samme dimensjon? Ja, det håper vi jo virkelig, men enkelt det jo ikke. Nei. I believe that it's absolutely a possibility. What I would like to see is more small companies getting spun out from ideas from here and there, both universities and academic concepts, but also other things coming from industry sources. We're also starting to work more with the University of Oslo. We signed an agreement with the University of Oslo in January this year, the head of Bayer Innovation and the director of the University of Oslo. And our intention, we hope one day, would be to work both ways, both academic into industry, but also industry into academia with new concepts and ideas which hopefully will lead to spin-outs. Ja, nå begynner jo de første spadetakene å tas på livvitenskapsbygget oppe på Blindern. Det et enormt byggeplass for øyeblikket. 7 milliarder kroner skal investeres. Hvilken plass har dere der? Ja, vi har en samarbeidsavtale, og bygget står jo ikke ferdig nå, men vi har jo ambisjoner om å være til stede. Vi har ikke så mye konkret akkurat her og nå, men Allan jo i kontakt var jo en del av brukerhøringen når universitetet startet opp. Hvis vi ser 10 år frem i tid, ser inn i krystallkulen, hvor Bayer Norge og Bayer kommet i forskningen på den Thorium-plattformen som dere nå i ferd med å få take-off på? Ja, det bare den som kunne ha gjettet riktig her, men om 10 år så ser vi definitivt for oss og håper at vi her i Norge og har lansert en ny plattform med kreftterapi. Så kommer mange nye pasientgrupper til gode med den Thorium-plattformen. Vi søker også ny innovasjon, og fremover i de neste årene så vil vi bruke mer ressurser på å fange opp eksterne miljøer og samarbeidsavtaler med Universitetet i Oslo. Blant annet håper vi kan være med å bidra til vår footprint her i Norge, og fortsatt en solid aktør innenfor det å tilby helse for pasientene, men kanskje også om et 10-årsperspektiv se litt mer av preventiv enn bare behandling. Altså forebyggende kreftbehandling? Forebyggende. Ja. Hva det? Ja, det et godt spørsmål, så det får vi dekke en annen podcast. Ja, vi kommer gjerne igjen. Alan, hvis du ser inn i krystallkulen, hvordan ser den ut fra ditt perspektiv? Yeah, I think pretty much of the same as Jan Berger was saying. I mean, we have dreams and aspirations that this platform will work. We would still like to always understand more about what we're doing, even although alpha emitters have been around since the beginning of time. There is still a lot of science to be done. So understanding more, not just about the mechanism of action of how alpha emitters kill cells. Clearly they do DNA damage, which is the major route of cell kill, but there's also a very interesting second option which is linked to activation of the immune system, and it's really being better understood these days on how radiation therapy in general triggers an immune response, for example. So there's still a lot of work to be done there. And you know, again, I think we have a job to do in expanding the local hub, really making sure we're collaborating with people and really keeping the expertise alive and the skill base that we need to survive going forward in the future. Ja, Børge og Erlend, tusen takk for at vi fikk komme. Vi kommer gjerne igjen, ikke minst når dere har fått utvidet labben med noen ytterligere 100 kvadratmeter. Tusen takk for nå. Takk så mye.